Hei, jeg heter Magnus Nord, og nå skal jeg prøve å vise deg hvordan du skal være en møteleder, lærer eller en romeier i et Adobe Connect-møterom. Det er også en opplæringsvideo for den som skal styre forelesningen eller diskusjonen. Og da er det du som er sjefen. Det er du som bestemmer hva de andre møtedeltakerne skal kunne gjøre i dette Adobe Connect-rommet. Nå skal jeg vise deg en del ting som du bør tenke på når du er møteleder. Aller først så starter jeg min eget videokamera. Da går jeg bort her og så trykker jeg på Start my webcam. Da spør datamaskinen min om vi skal få lov til å dele denne videoen, og da sier jeg Allow. Så ser dere at jeg får et lite videobilde borte til venstre. Det er det foreløpig bare jeg som ser. Hvis jeg trykker på Start sharing, så ser alle som er i dette rommet, vil da se dette bildet. Så det står nå fremme for alle som er med i rommet. Foreløpig er det ingen andre inne i rommet. Først skal vi bruke litt tid på å vise hvordan vi bygger opp rommet. Det finnes forskjellige utseende og design på Adobe Connect-rommet, og du må velge hva du synes er mest hensiktsmessig, eller så må du lage ditt eget. Jeg går opp på Layouts, oppe til venstre, trykker på den. Da er jeg inne i en layout som heter Sharing nå. Jeg kan gå inn i en som heter Discussion, trykker på den. Da vil ting bli seende annerledes ut på skjermen. Og hvis jeg igjen går inn på layout, så velger Collaboration, så kan det se ut sånn som dette her. Da er det faktisk sånn at jeg kan tilpasse dette vinduet egentlig akkurat slik jeg ønsker selv. Alle disse tingene som dere ser rundt, disse forskjellige vinduene rundt på i Adobe Connect-rommet, det kalles for pods. Det er viktig å vite. Pods. Og her har jeg en pods for video. Den kan jeg flytte på akkurat som jeg ønsker. Jeg kan gjøre om størrelsen på den, og dra den og slippe den akkurat der jeg vil. Se at det kommer fram noen linjer som viser hvor det vil ende opp en. Sånn siktelinjer. Så kan jeg flytte ting rundt på skjermen slik jeg måtte ønske. Kommer akkurat i hjørnene og drar og tilpasser disse poddene slik at de er tilpasset i vinduet i rommet i Adobe Connect. Jeg kan også legge til nye pods. Jeg kan fjerne pods. Hvis jeg vil fjerne denne podden her, så går jeg her, så klikker jeg oppe til høyre i denne podden. Og så kan jeg velge Hide. Og da forsvinner den. Hvis jeg vil ha nye pods, så går jeg på skillekortet Pods oppe til venstre. Og her kan jeg for eksempel velge at jeg skal legge til files. Add new files share. Trykker jeg på den. Så får jeg opp, og den tilpasser seg automatisk i det ledige området. Jeg kan når som helst gå og tilpasse den annerledes ved å dra inn. Der fikk jeg tak i enden. Så tilpasser jeg den på den måten jeg vil ha. Og som dere ser her, så finnes det veldig mange forskjellige pods. Jeg kan for eksempel ta en spørreundersøkelse blant studentene mine. Da går jeg på pull. Altså en spørreundersøkelse. Add new pull. Og så blir den satt her nede, og her kan jeg legge til spørsmål og så videre. Jeg kan hele tiden tilpasse poddene mine, slik at jeg får plass til flere. For eksempel hvis jeg skal ha noen linker. Add new web links. Da drar jeg en podd her, som jeg tilpasser i området, slik at jeg kan legge inn webadresser. Nå skal jeg ikke drive opplæring i de alle forskjellige podsene som finnes her, men det som er viktig, det er å vite at kontrollpanelet ligger her borte, slik at man kan for eksempel her da trykke på Add link, eller gjemme eller maksimere. Jeg kan for eksempel maksimere et vindu, maximize, og da kommer det over hele skjermen. Hvis jeg går her bort på drop-down-menyen option igjen, og så trykker jeg på Restore, så går den tilbake til samme plassen igjen. Så hvis du skal vise for eksempel et skjermbilde eller videobilde, så kan du maksimere det. Og det er du som er rommeier, møteleder, som bestemmer hva de andre skal se i rommet. Nå skal vi flytte inn noen andre deltakere i rommet, og så skal vi se på hvilke roller de skal få. Da har jeg fått med meg to deltakere i rommet mitt, Edda og Rolf. De ligger her borte. Hvis du ikke kan se disse deltakerne, så trykker du på pil her borte for
for å få fram deltakerne i rommet ditt. Deltakere, det rekrutterer du ved å gi de tilgang til en URL som er adressen til rommet. Da har deltakerne funnet fram til rommet. Jeg skal ikke ha mer enn to deltakere i denne demoen. Hvis jeg nå går bort her på Edda, så kan jeg gi henne en del muligheter. Jeg kan starte en privat chat nå. Jeg kan gi henne tilgang til å bruke lyd. Jeg kan gi henne tilgang til å bruke video. Hun kan få lov til å spørre om og få lov til å dele skjermen sin med meg. Jeg kan gjøre henne til host, det vil si at hun er på samme nivå som meg. Da vil automatisk mine verktøy her oppe komme fram. I utgangspunktet så har disse kursdeltakerne, de har bare høyttaleren, og de har muligheten for å rekke opp hånda og si hva de mener. Mikrofon og video er ikke tilgjengelig, så sant ikke vi gir tilgang til det. Og det gjør vi enten her, ved å gi dem de tilgangen de skal ha. Hvis Edda er en lærer, så kan jeg gjøre henne til presenter. Da får hun lov til å presentere en del ting. Og hvis jeg gjør henne til host, da kan hun gjøre alle de tingene som hun trenger på denne presentasjonen. Vær forsiktig med å gi utrente brukere for mye rettigheter som host og presenter. For da kan de begynne å lukke vinduer, flytte på vinduer, avslutte sesjoner og så videre. Så jeg vil ikke anbefale å gjøre studenter til host eller presenters, så sant de ikke vet veldig godt hva de holder på med, for da kan de forstyrre undervisningen din. Men det som kan være veldig praktisk, det kan være at studentene får tilgang til å vise lyd, kunne snakke til deg, og kunne vise videobilder av deg, av seg selv. Så da går jeg bort på mikrofonen her borte. Først så kan jeg starte min egen mikrofon, trykke på denne. Og der fikk jeg litt rundgang, så det skal jeg være litt forsiktig med, fordi at det er flere mikrofoner i samme rommet som jeg har akkurat nå. Så kan jeg gå inn på video, og da kan jeg gå ned på denne drop-down-menyen her, og så trykker jeg på Enable webcam for participants. Trykker jeg på den, så vil det nå komme fram et video-ikon hos alle deltakerne i rommet. Og alle som kommer inn i rommet vil få muligheten til å trykke på start video. Da har mine deltakere Rolf og Edda trykket på start my webcam øverst på podden for video. Den er sånn at hvis de vil stoppe den igjen, så trykker de på stop my webcam, og vi har fått fram videobildet av deltakerne. Jeg synes det er veldig koselig med bildet av deltakerne, så man kan godt gjøre denne podden større, og det bestemmer jo du helt selv, hvor stor denne podden for video skal være. Jeg kan gjøre for eksempel andre podder mindre, og si at nå skal vi prioritere video i dette her, på denne måten. Det finnes mange måter å gjøre det på. Så skal jeg ta en gang til i forhold til dette her med lyd. Hvordan skal vi nå starte å ha lyd i samtalen? Jeg som lærer trykker altså på denne mikrofonen her, Connect My Audio. Da starter jeg lyd. Tidligere videoer har vist hvordan man skal stille inn lyden godt, så det er viktig å gjøre. Så er tilfellet, hvis jeg nå skal la deltakerne mine kjøre lyd, så kan jeg enten gjøre det en og en, som jeg viste her i stad, Enable Video Audio for den som skal få lyd, eller så kan jeg gå på her det står Audio, trykke på den, og så trykke Enable Audio for Participants. I det jeg trykker på den, så får deltakerne fram denne mikrofonen-ikonet oppe på toppen. Og hvis de trykker på denne mikrofonen, så kommer det lyd inn i samtalen. Rolf og Edda skal ikke gjøre det akkurat nå, for vi befinner oss i samme rom, og det er ikke så veldig lurt å ha mange mikrofoner i samme rom, for da får man ofte rundgang. Men etter hvert som jeg har nå Enabled Video og Enabled Audio, så har ikonene for lyd og video kommet fram på deltakernes møterom, der det i utgangspunktet bare var en høyttaler å rekke opp hånda. Nå skal jeg gjøre en av deltakerne mine, nå skal jeg gjøre Edda til presenter. Det vil si at hun får lærerrettigheter og kan gjøre mye av det samme som meg. Da trykker jeg på brukeren,
Og så trykker jeg Make Presenter. Trykker på den, da ser dere at hun forsvant i lista for deltakere, men hvis jeg trykker på pila her foran Presenters, så kommer Edda fram der. Og hun er nå en lærer med mye flere rettigheter enn hva Rolf har som en vanlig kursdeltaker. Så kunne jeg velge for eksempel at Rolf skulle være møteleder sånn som meg, og da kunne jeg gjort han til host, og da vil han komme fram på host her oppe på topp. Etter hvert som deltakerne kommer inn, så vil du få fram alle deltakerne i de listene her oppe, i de rollene de har, enten som host, presenter eller participant. Av og til så er det likeverdige medlemmer som skal være med i en diskusjon. Og da kan man gjøre følgende. Hvis jeg går bort på meeting, så går jeg på manage access and entry. For eksempel hvis det er en gruppe studenter som skal samarbeide, eller lærere som skal samarbeide, så kan jeg gå inn til auto-promote participants to presenters. Det vil si at hvis deltakerne kommer inn i rommet for eksempel før møtelederen, så får de automatisk video og lyd. Hvis jeg som møteromseier og leder kommer for sent inn, så kan ingen begynne å snakke sammen før jeg er til stede. Hvis jeg har valgt for dette rommet at jeg skal autopromote participants to presenters, da kommer alle inn med presenterrettigheter automatisk og kan starte lyd og video og begynne å snakke sammen uten at møtelederen er til stede. Jeg kan også blokkere gjester hvis det er noen som plager meg, og jeg kan også invitere gjester til rommet via den Manage Access and Entry. Og det siste jeg skal vise i forhold til å være møteleder i Adobe Connect, det er en valg som ligger litt lengre ned under meeting, nemlig record meeting. Vi kan nemlig ta opp alt som blir gjort, enten en forelesing eller møte eller hva vi gjør for noe i Adobe Connect, så kan jeg trykke på record meeting. Og da tar vi opp alt som skjer på i rommet. Vi får med all lyd, vi får med alle bilder og videoer som kommer. Og da trykker jeg på record meeting. Trykker jeg på det, så må jeg gi dette møtet et navn. Og jeg kan godt skrive inn hva det handler om. Stopp. Og så trykker jeg OK. Det dere vil se oppe i høyre hjørne, så står det This meeting session is being recorded. Og her kan jeg også stoppe opptaket. Vi ser alltid når vi kommer inn i et møte at det står en rød prikk oppe til høyre, det betyr at vi gjør et opptak av møte. Og møtedeltakere som kommer inn i rommet vil få beskjed om at det er opptak av det som skjer i Adobe Connect-rommet. Og da er spørsmålet, hvor blir det av dette opptaket til slutt? Det ligger litt kronglete til, jeg skal nå vise deg hvor opptaket ditt ender igjen. Jeg går da ut på nettleseren min inn i denne siden på connectunet.no. Det er den vi logger inn på vanligvis som brukere når vi logger inn, og så går vi inn i Roma. Jeg er nå inne i den siden, jeg får da vise frem alle Roma jeg har tilgjengelig. Vi går da inn på skillekortet på toppen her som heter Meetings. Klikker på den. Så går jeg ned på det møterommet som jeg gjorde opptaket for. I mitt tilfelle nå så gjorde jeg det for rommet som heter Høgskolen Østfold. Jeg trykker på det. Da kommer jeg inn i et nytt vindu der jeg får flere valg bortover her. Den som er den viktigste for meg, det er det skillekortet her borte som heter Recordings. Vi går inn nå og klikker på Recordings, så får vi en oversikt over de opptakene jeg har gjort for dette rommet. Da er det en del ting vi må vite for å kunne gjøre dette tilgjengelig for de vi vil gjøre det tilgjengelig for. Jeg kalte opptaket for testmøte. Hvis jeg trykker på testmøte bare for å vise det, så kan jeg gjøre følgen her. Jeg kan gå på Edit Recording. Da kan jeg klippe bort start og slutt av opptaket hvis jeg er interessert i det.
Jeg kan også gå på noe som heter Make Offline. Det er litt vanskelig, men det går an å få eksportert dette her over til harddisken på PC-en din, hele opptaket, som du kan gjøre tilgjengelig via en annen streamserver eller front eller hva det skal være for noe. Jeg anbefaler deg at du bruker den URL-en her og distribuerer den videre til brukerne dine. Hvis du sender den for eksempel på e-post eller legger i frontet, så kan andre få tilgang til opptaket ditt. Men det vi må gjøre før det, det er at vi må gå tilbake et steg og trykke på haka foran det møtet jeg nå snakker om. Og så må jeg opp og trykke på Make Public. Legg merke til at det står Private for øyeblikket for den her. I det jeg trykker på Make Public, så blir det bildet av en åpen hengelås. Og det gjør at nå kan alle i verden se dette opptaket når jeg går inn og distribuerer denne URL-en. Kopierer den og sender den ut til de som skal ha det, og da er opptaket gjort tilgjengelig for allmennheten. Jeg håper dette var en interessant introduksjon til deg som er møteleder, lærer, romeier i Adobe Connect. Lykke til!